Hallo, Aron, Liss 1, forvakten kirurgen. Hei, dette er Liss som ringer fra urologisk sengepost. Jeg ringer angående Ole Olsen, født 1.1.44. Han har en news på 7. Han har synkende blodtrykk og synkende mettning. Så vi lurer på om han har en begynnende sepsis. Newsen tidligere i dag var 1. Han kom inn i dag på grunn av nyrestein og skulle egentlig bare ligge til observasjon til i morgen. Fra tidligere så har han hypotensjon og står på atrakant og har diabetes type 2. Vil du jeg skal lese opp de verdiene som vi tok tidligere? Ja, gjerne det. Ja, da er respirasjonsfrekvensen 23, oksygenmettingen 93, og han får ikke noe oksygentilførsel. Blodtrykket 105 på 70, pulsen 102, og han sier han har vært på do og tisset etter frokost i dag. Vi målte et blodsukker som var 7,3, og temperaturen 39. Vi lurer på om vi skal henge opp litt væske og gi han oksygen. Det høres ut som en ganske så god plan. Da tenker jeg at vi kan kjøre ved 10 liter på reservoir, og så at han får et væskestørt, særlig med det trykket der. Så jeg lurer på om jeg skal ringe bakvakta mi og konferere angående om vi skal sette på antibiotika. Og så skal jeg komme og tilse pasienten så fort jeg har fått det klarert. Flott. Skal vi ta en blodkultur også da, tenker du? Gjør gjerne det. Ta gjerne en blodkultur. Det er viktig. Ja, kjempeflott. Ja, det er greit. Da begynner vi med 10 liter på reservoir, og så tar vi en blodkultur og gir et væskestøtt. Riktig. Da har vi en plan. Flott. Fint det. Takk skal du ha. Ha det. Hei du. Det er Aron Lissén, kirurgisk forvakt, jeg ringer. Ja, jeg ringer angående pasienten Ole Olsen, født 1.1.44. Jeg ringer fordi at pasienten nå virker septisk for meg. Han har hatt frostanfall og har nå en newscore på 7. Bakgrunnen ser ut at han har nyresten og egentlig var ferdigbehandlet. Tidligere også kjent hypotensjon, bruker atakant og har en diabetes. Mm. Han har da et lavt trykk på 105 over 70, saturerer på 93, og er febril. Og det jeg lurer på er behovet for antibiotikabehandling. Vi har egentlig initiert med væskestøt og oksygenbehandling, men spørsmålet mitt er egentlig om vi skal involvere midtime, nå som han nyser på 7. Ja, det var kjempeflott. Takk skal du ha.